Ja, da har vi eksempel på nettopp det jeg nevnte, og det blir farlig en gang når start kommer, og det et kjempeåter for, ja, det reddes med nød og neppe. Eksempel da. Her kom start! Her kom start! Hoff svinger ballen innover, det gjør han der. Mot bakkerskål, så heddes det. Her resultatløst. Start med ballen fortsatt innenfor 16 meter, også kan det bli en stor mulighet for Espen Hoff. Ballen. Vi har ut på, oi, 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 det blir farligheter. Ingvar Jørnsson, som den islandske landslagskroppen, og er god med føttene også, hva skal vi kalle det? Lien Hølsholde altså, litt annet låse i stedet, og det godt svar! Jørnsson, den andre, kommer til gjestene, skriver fest om hos. Jørnsson klare, og så det god klaring.
en 16 meter. Gøri Daniel Åsøen. Han er i leken i gang. Det viste seg det der oppe, men det var litt fort, så det var litt innklart. Sernikov, at de kan komme inn. I kamp med Solomon Ure. Det var ikke pass på Åsø, gjør startfinalen. Kampens to tider i det gjelder han, og det vinkløst. Det Åsø som nok en gang. Og så den ut av duellen i seg. Kampen ut av 6 meter. Kampen til Målen. Rekker Scheie. Ut til høyre. Kampen til Martin Holberg Eriksen. I duellen med Kristiansson. En slags venstrebekk og takk opp her. Come on.